Ett håp igjen. Ett håp igjen. Kødder du? Og ingen modasje. Ok, så i dag så har jeg en ganske turbulent video til dere. Vi tar først å lande i Tilted Towers. Vi tar å sele oss gjennom matchen helt til slutten. Hvor jeg blir så lav at jeg må fighte meg gjennom med ett HP. Og hvordan det kommer til å gå? Who really knows? Vi får se hele videoen og finne ut. Klarer vi 1500 likes på denne her? Seriøst, dere er best. Ok, hvordan kan det her gå når bussen går rett over Tilted Towers? Og hvor er det jeg skal? Selvfølgelig så skal jeg til Tilted Towers. Hvordan kommer det her når det går på grens her? Men uansett, det kommer til å bli kjempeartig. Jeg gleder meg veldig masse. Jeg har på det freshe nye favorittskinnet mitt, som er dødskult. Eller absolutt alt jeg bruker nå er av den fete graffiti-serien. Får jeg Shopping for deg, eller? Får jeg den før deg? Dør jeg så alt, deles ikke. Ah, dårlig plass, Fredrik. Dårlig plass å dra til. Ah! Drit i der, den b***. Kjølesmak har du noe, eller? Hæ? Kjølesmak har du noe? Nei, jeg har ikke det. Helt riktig. Jeg har ikke det. Bare kom ut igjen, kompis. Bare kom ut igjen nå. Bare ta turen ut nå. Der, vet du. Sorry, kompis. Sorry, brysjen. Men så går det. Åh, heal. Heal, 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 heal. Ikke nok med det, eller? Kan ikke få en til, ja. Gud, himmel, Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem. Hører du meg? Dette er så nydelig. Dette er så nydelig, altså. Ikke den beste starten for season her. Er vi på døva med starten her nå? Oi. Er det fight? Er det fight? Er det fight, brorsan? Hey, brorsan. Er det fight? Er det fight? Det er fight, ja. Beklager. Sorry. Det var ikke meningen. Åh! Åh! Drit i det her, da. Drit i det her, kunne du stå igjen. Kompis, nå leker vi ikke her altså, kompis. Ok, jeg må ha, skal vi se, jeg vil ha den blå shotgunen for å gjøre noe av. Jeg har den, ok, jeg har den innenfor her, nydelig. Oi, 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 sånn. Skal vi se, kanskje vi kan prøve å gå tre? Ok, to stykker fungerte i hvert fall veldig, veldig fint. Vi flater. Det er sånn triple shotgun, liksom. Triple shotgun, så det går tre stykker. Det tror jeg kan bli veldig, veldig sjukt. A few moments later. Sweet. Jeg hører den forestillelsen her, ass. Det gjør jeg, virkelig. Jeg skjønner ikke helt, de er under meg, ikke han det? De er under meg, for han var her. Ok, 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 ok. Det var spennende. Jeg får wipe out dem, i alle fall. Med triple shotgun, da. Det er liksom, det er ikke noe jeg gjør oftere her, ass. Men en ting som jeg bare har er liv, så hvorfor i alle dager, Fredrik, gjelder jeg på å utfordre her nå når jeg ikke har liv? Det er en sånn typisk ting som jeg gjør, det der. Typisk ting jeg gjør, altså jeg blir så gira. Hver jævla gang så blir jeg så gira på fighten, at jeg bare kjører på, har ikke liv hele tatt. Og så dør jeg på en eller annen tøyt måte, men det er for at jeg ikke har nok liv. Det er så tøyt det der. Det gjør jeg hver eneste gang. 74, ja det søler meg nok, ass. Jeg vet egentlig ikke om noen vitser det, for den tar på en måte, altså det er jo like tid på den. Det er jo sånn. Traffer bare en gang høve. Ok, ja, ja, ja. Ja da. Spray and play, gutta. Spray and play. Skal vi se. Der, vet du. Kjempebra. Jeg var sikker på å traffe den flere ganger høve, men det som er greia er at de er jo ikke akkurat til det skuddet her egentlig, helt tatt. Det er første gang, i hvert fall. Åh, ok. Vi fikk ikke prøvd ut en triple shot-hund så veldig masse, da. Altså, jeg har liksom forhåpentlig at... Altså, jeg håpet på at vi skulle... Klar å bruke den enda mer enn det vi gjorde. Men det ble ikke sånn til. Åh. Oi, shit. Så er det på dottene. Åh. Nei. Du skyter meg, kompis. Så gjør du virkelig det. Skal vi se hvis du beveger deg fremover. Hvis du beveger hitover.
Ok, det har du ikke lyst til å gjøre da. Ok, men da har du tid til å baile da, hvis du ikke lyst til det. Zonen hitover oss, så vi kan egentlig bare begynne å dra. Ja, den kommer jo zonen også, så det er faktisk veldig fint at den er ute å dra. Med andre ord. Altså, jeg er veldig oppmerksomhet på den her zonen, altså, men nå skjønner jeg at nå var jeg ikke helt oppmerksomhet på den. Men jeg har en ting som han ikke har, og det er selvfølgelig en lunchpad. Men jeg kan jo ta vinteren her. For han må jo komme med seg denne fyren her. Ikke sant? Han må jo ta seg turen hit. Så der da, nå kommer han. Der kommer han, der kommer han. Og han vet jo ikke hvor jeg er. Han er ingen annen spør jeg. Syke. Her har vi en. Kom igjen, kompis. Kom ned hit nå. Han har jo ikke en annen spør jeg her. Han har ingen annen spør jeg her. Halla kompis, halla balla. Jeg drept den sikkert på første skudd der. Ja, men det går bra. Han her hadde jo helt sjukt masse ting da. Åh, bra at han har masse skjold. Det er veldig, veldig fint. To stykker her med også. Og så hadde han flere mandasjer, men liksom, nei, vi tar skjold i stedet for, vi gjør det. Han hadde jo en god del mats også, og sirkel er så langt unna. Hvorfor er han så utrolig langt unna? God damn, boy. Hodeskudd! Nei, det var kanskje ikke så veldig hodeskudd der, men jeg prøver å treffe det, ok? Jeg prøver å bli flinkere på å treffe det hodet, men jeg er liksom ikke sånn ekkelt. Der er noe den skal ha det. Han er her, vet du. Han er her. Men hvor er han da? Han skjøyte meg. Han er der, ja. Han er her, ja. Åh, hallo. Åh, syke. Seriøst. Ikke kult. Not very cool, mann. Oi. Men så har vi selvfølgelig en elskeverdig type som har bygget seg på toppen der. Hæ? Han har det, ja. Det skal jeg med glede ta ut, ass. Lille luring, hæ? Han er ikke her. Han er ikke her. Where can he be? What actual shit? Where are you, boy? Skal vi se her nå. Her har vi en. Nå skal vi teste ut gammelunskjern. Den her er god for. Kappen i hvert fall. Får vi den nye stoler? Gjør vi det? Yay, det gjør vi, vet du. Hæ? Selvfølgelig så gjør vi det. Åh, men jeg skulle ikke bli truffet høyre av den her da. Hæ? Det er jeg virkelig ikke. Jeg var ikke ned den her, kompis. Oi, hva skjedde her egentlig? Skal vi se, prøver bare å bygge meg litt randre halvgan her nå. Come on, bro. Kom igjen da. Du, hallo. Treff for svarteste. Der, vet du. Tate, ass. Så utrolig, eller ufattelig til at ingen andre traff. Ett håp igjen. Kødde du. Og ingen modasje. Det der er virkelig dit. Skal vi se om jeg rekker meg å komme tilbake opp dit da. Ok, zonen er alle uansett opp dit også. Hadde noen meds. Skal vi se, der andre. Det er tre stykker igjen. Vær snill, sier du meds da. Vær snill, ett håp igjen. Altså, det går ikke. Ett håp igjen. Kødde du. Går ingen med meds, eller? Går seriøst ingen med meds?
Altså, er det her en prank? Kødder du med meg? Er det ingen som går med healing, liksom? Det er vanvittig sjukt, ass. Det synes jeg er helt vanvittig. Bandasje. Kan ikke jeg være stille å få en... Ja. Nei, men hva skal vi liksom vente, da? Så tar du meg, du, ja. Hvorfor i alle dager ønsker du å ta meg? Åh, jeg må bare spraye, ass. Jeg må bare spraye sånn skikkelig. Åh, vi får prøve i hvert fall, da. Nå får vi oss selvfølgelig hvile over igjen. Vi får prøve å bygge da, i hvert fall, da. Skal vi se. Med ett håp igjen. Med ett håp igjen. Ett håp. 100 liv. 100 kjoldmønne. Altså, det der er respekt, ass. Det er respekt. Ett HP og 100 i skjold. 12 kills. Men uansett, i alle fall, hvis du likte videoen her, denne sjuke videoen av en solomatch. Jeg spiller egentlig ikke så veldig mye solo, men Men endelig så gjorde jeg det. Hvis du har vært liten, har det vært kjempekult om du kunne klikke en stor tommel opp til deg i en kommentar i kommentarfeltet. Og ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Nå skal vi ha til jobb, så da snakkes vi, folkens. Ok, ha det bra.